Erik Tisse ble utestengt fra idretten i 2 år fordi han testet positivt på et forbudt stoff. Kampen mot doping har vært i sterk utvikling de siste 40 årene. Olympiamesteren i vektløfting i München i 1972, Leif Jensen, sier det var helt normalt å bruke anabole steroider den gangen, og det var fullt tillatt. Gullmedaljen henger trygt rundt halsen din. Jeg må jo si at skal du og de andre nordmennene fortsette på denne måten, så kommer norsk rikskringkasting til å kjøpe seg blakke på ekstra sendetid hjemme over til Norge, men hyggelig er det i alle fall. Sliten? Ja, litt rart. Det var ikke en skjult hemmelighet engang. Det var en helt åpen sak som alle snakket om. Alle visste. Vi er i München, og det er OL i 1972. Til 185, og da måtte man sette verdensrekord for å slå deg. Her står du klar til å ta 185. Leif Jensen tar et sensasjonelt gull i vektløfting, men vant det ved hjelp av doping i kroppen. Du kunne jo gå til huslegen din, ikke sant, og få for eksempel noe som den gangen hette dianabol, som var anabole steroider, som da legen sa at du må ikke ta mer enn 5 milligram av dette her. Nei, så gjorde du det da, ikke sant? I dag bor Leif Jensen i Sverige og har andre interesser enn idretten. Han snakker villig vekk om dopingbruken. I 1972 sto ikke anabole steroider på dopinglista, og testmetodene var ikke gode nok til å avsløre det. Hadde jeg vært en av noen som drev med dette, så hadde jeg helt sikkert hatt dårlig samvittighet og følt det. Men så lenge jeg vet helt klart, uten å prøve å bløffe eller noen ting, at dette her var helt normalt, helt vanlig, og hvorfor skulle jeg ha dårlig samvittighet med å bruke noe som var lovlig? Allikevel, minnene og pokalene fra 70-tallet er stuet bort. Jeg er helt uinteressert for å si det sånn. Det er greiene der sånn. Hva faen skal jeg med masse gamle tinnbeter og sølvpokaler? Tror du at du hadde vunnet OL-gull uten å få den hjelpen? Ikke når alle de andre brukte det. Da blir det vanskelig. Men hvis vi alle sammen skulle, eller ikke skulle, brukt det, så hadde jeg nok gjort det.